Hva betyr disse bokstavene her? Jo, de er forkortelser for et eller annet tall, som vi ikke har fått vite ennå. I noen oppgaver så står det over oppgaven hva disse B-ene eller H-ene er. I andre oppgaver så står det ikke, men de oppfører seg på akkurat samme måten. En H her, og 2 H-er der. Det jeg liker å gjøre, er å sette strek under de tingene som jeg har talt sammen. Man teller sammen H-ene. Hvis det bare står en H her, hvis det bare står en H her, A, jo, da er det en H. En H her, 2 H-er der, til sammen, pluss 3 H-er. Hvor mange andre ting er det? Jo, er det B-er. Sette ring rundt de. Ta med tegnet foran, for å få vite om det er ting dere skal regne med, eller ting dere skal trekke fra. Pluss B, pluss B. Til sist, tallene markerer de separat med firkanter, for da er det veldig lett å se om dere har telt sammen alle tingene som er av samme type. Tallene til sist. Hvis vi har bokstaver av flere typer, så skriver vi de bokstavene som er først i alfabetet først. Dette vil være riktig svar da. Men det er bedre å skrive B-en først. Så B pluss 3H pluss 2. Begge to er riktig, men det er bedre å ha de i alfabetisk rekkefølge. Ok. A ganger 3AB. Det som er greia her, er at dette er mye lettere enn vanlig ganging. Når du har bokstaver og tall som skal gange sammen, nemlig, så er det så enkelt at du teller hvor mange ganger bokstavene har blitt ganget sammen. Hvis det er 2A, så er det det samme som 2 ganger A, ganger med 3AB, det er det samme som 3 ganger A ganger B. Noe som forvirrer folk er når man skriver A, B, og så betyr det A ganger B. Imellom bokstavene har man nemlig lov til å la være å skrive gangetegn. Dere har lov å la være å skrive gangetegn. Det er også lov til å la være å skrive gangetegner mellom tall og bokstaver. Dette gjør vi egentlig også i hverdagen. Når vi har 3 appelsiner, så sier vi ikke at vi har 3 ganger appelsiner. Men hvis vi skal finne ut hvor mye vi skal betale for de 3 appelsinene, og en appelsin koster 2 kroner, så må vi ta 3 ganger 2. Ok. Så 2 ganger A ganger 3 ganger A ganger B. Vi ganger sammen tallene først. 2 ganger 3 er 6. Så teller vi hvor mange ganger vi skal gange sammen A. Vi har ganget sammen A 2 ganger. A ganger A er det samme som A i A. A pluss A, da har vi 2 A-er. A ganger A, da sier vi at vi har A i A. Dette er med et tall som kommer etterpå og over. Det viser hvor mange ganger vi har ganget noe sammen. Tall som kommer foran, det viser hvor mange ganger vi har plusset sammen dette. 2A, det er A.
så mange ganger, og med pluss imellom. A i annen, det er A, så mange ganger, og med gangetegn imellom. Yes. 2 ganger A, ganger 3 ganger A ganger B. Og til slutt, så tar vi med B. Det dette betyr er 6 ganger A ganger A ganger B. H minus H. Hvis vi tar 1 minus 1, så er det 0. Hvis vi tar 2 minus 2, er det 0. 10 minus 10 er 0. En B-verd minus en B-verd er 0. Altså, hvis vi har en H og tar minus en H, så er det 0. Som jeg sa, samme reglene som gjelder for tall, gjelder også for bokstaver. H delt på H. Hvis vi har 1 delt på 1, 10 kroner delt på 10 personer, 100 delt på 100, en B-verd delt på en B-verd. Uansett, hvis vi deler noe likt på noe likt, så blir det alltid 1. Dette er veldig viktig å kunne til brøkregning, eller når du regner med formler, for det kan gjøre livet ditt mye enklere. H pluss H. Hvis vi har H 2 ganger, med pluss imellom, det er det samme som 2H. H ganger H. Hvis vi har 2 ganger H med gangetegn imellom, så skrives det H i annen. Legg merke til forskjellen på disse 2. Hvis vi hadde i sted 1A, så skriver vi det bare som A. Hvis vi skal ta vekk 1H, så skriver vi det, da dere er lov til å skrive det enklere. Bruk, da har dere lov til å skrive det enklere. Hvis det er minus 1H, så er det det samme som å ta vekk 1H minus H. H ganger B, som jeg nevnte i sted, når man ganger sammen bokstaver, så har dere lov til å la være å skrive gangetegnet. Når man skal gange sammen H og minus B, så trenger man ikke skrive gangetegnet. Men H, det er pluss H, og det skal ganges med minus B. Det gjelder disse reglene her også. Pluss ganger minus blir minus. Så dette blir minus HB. Til sist, hva er forskjellen på 2A og A i annen? Jo, 2A, det er når du har en A pluss en A. Du har A 2 ganger. 2A er lik A pluss A. Og, hva betyr A i annen? Jo, da har du A 2 ganger, ganger med seg selv. A i annen er lik A ganger